Jeg skal nå vise hvordan du kan endre e-posten til et medlem i din gruppe. Da har jeg logga inn og da er kommet inn på min profilside. og Her ser jeg som vanlig hvilken gruppe jeg står i, altså min gruppe. Da velger jeg det menypunktet som heter medlemskap. Så velger jeg medlemsliste. Og her vil jeg da få opp en Liste over alle medlemmer i min gruppe. Og For da å endre e-posten til et medlem, så velger jeg det medlemmet jeg ønsker å endre e-posten til. Og Så går jeg gjennom handlinger og velger det punktet som heter profil. Jeg vil nå komme inn på det enkelte medlemmets profilside. Og Her står det e-posten, og for å endre det, så trykker jeg på den. Og så skriver jeg inn ny e-postadresse. Og så huker jeg av på den haken for å lagre. Trykker du på X-en, så vil det ikke lagre seg å gå tilbake til det gamle som sto.